Ja, det blir da rypa. Sekken er full. Sekken er full. Skal vi se, her er gutta på tur. Vi ser, Mikael, han har vært litt I overkant uheldig. Gikk gjennom isen to ganger I går. Jon, han har sovet mesteparten av tiden vi har vært der oppe, så han kvikk og utvilt. Det ser bra ut her. Masse rypespor. Men vi finner ikke selve sorten her.